Det her er han Fredrik. Han har epilepsi. Han tar medisiner og har heller ikke hatt anfall på over et år nå. Og siden han Fredrik har vært anfallsfri det her året, har han nå fått tilbake førerkortet sitt. Det er førerkortforskriften som avgjør det her, og Fredrik sin lege har skrevet en erklæring. Det er ikke bare bil Fredrik kan kjøre nå. Neida, også traktor, moped, snøskuter, men ikke lastebil og buss. Han er selv veldig glad og takknemlig for at han nå kan kjøre bil igjen.